At selvmedlidenheten vil ha deg til å få deg til å se på deg sjøl som en taper, og du kan begynne å tenke at du bare er en taper. Hvis du har sånne tanker, avslør dem. Avslør dem og si at hei, dette her er ikke fra Gud. Dette er ikke Guds tanke for meg. Det er ikke Guds vilje for meg. Dette er ikke Guds tanker. Så jeg avslører den tanken og sier at den tanken er ikke fra Gud, og jeg ønsker ikke å tenke på det. Jeg ønsker ikke og jeg tar de tankene til fange. Hei og velkommen til denne undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og denne undervisningen jeg skal ha for deg i dag, den er en del av en serie som jeg har kalt for selvmedlidenhet, og at selvmedlidenhet er din fiende. Og denne serien er også en del av et større på en måte, seminar som jeg har, som heter Gud ønsker at du skal ha det godt i ånd, sjel og kropp. At Gud ønsker at du skal ha det godt på alle områder i livet ditt. Han ønsker å helbrede deg, han ønsker å sette deg i frihet. Han ønsker å helbrede ditt knuste hjerte, for eksempel. Han ønsker at du skal være hel. Det er hans ønske, og det var derfor Jesus kom, for at han ønsket at du skulle han ønsket å gjenopprette deg slik som du egentlig er skapt til å være. Og det er dette, på en måte, nettbibelskolen også, som jeg har, jeg handler egentlig veldig mye om det. nettbibelskolen.com. Så gå gjerne til nettbibelskolen.com og få med deg også de seminarene som jeg har der, som handler om dette seminaret, som handler om helbredelse for ånd, sjel og legeme. Jeg har et annet seminar som jeg har kalt for full gjenopprettelse. Så vi skal fortsette med denne undervisningen som jeg har nå, som handler om dette med selvmedlidenhet. Og denne undervisningen, undervisningsdelen som jeg har i dag, den tok jeg opp for noen år tilbake, men den er like aktuell i dag. Jeg har redigert den litt, så fordi den er noen år gammel, så er det kanskje noe sånn konkret informasjon som ikke er up to date, men undervisningen er up to date. Så få med deg denne delen som jeg har i dag, og i denne delen i dag så skal jeg snakke om hvorfor selvmedlidenhet er en fiende. Så vi skal sette i gang med denne delen nå. I dag så skal jeg fortsette på dette temaet som jeg begynte på sist gang, som handler om dette med selvmedlidenhet. Og kanskje på en måte så er det kanskje ikke så populært tema, kanskje egentlig. Jeg har sett at kanskje populariteten har synket litt når jeg tar opp et tema som dette her. Og kanskje fordi man føler seg kanskje litt fordømt når man hører dette temaet. Og man har kanskje ikke lyst til å høre det, og kanskje man har problemer med det, og problemer med selvmedlidenheten, og så videre. Og det kan være mange årsaker til det, men likevel så tror jeg dette er et veldig, veldig viktig tema. Det er veldig viktig at du hører dette temaet, for jeg har tro på at Gud ønsker at vi skal leve i frihet. Det er der Gud har kalt oss. Han har allerede kalt oss til det. Han har allerede sagt det, at til frihet har Kristus frigjort oss. Og stå derfor fast i den friheten. Og jeg tror på det at Gud, han har kalt oss til frihet. Han har ikke kalt oss til å leve under ting som depresjoner, som frykt, som avhengighet osv. Jeg tror ikke Gud ønsker at vi skal leve under de tingene. Jeg tror vi har en Gud som ønsker at vi skal leve i frihet. Og så derfor så sier også Gud at til frihet har Kristus frigjort oss. Stå derfor fast og la dere ikke igjen legge under for trelldommens åk, står det. Og egentlig så er det i forbindelse med loven og så videre. Og loven, den sa at du må følge disse krav og disse bud og disse regler og så videre. Og hvis du ikke når opp til dem, så er du en taper. Og ofte så er det mye av det som selvmedlidenheten på en måte bygger opp rundt, er dette her med at du er en taper. Du får det ikke til. Kanskje andre får det til, og de klarer å få til disse tingene. Men for deg så er dette umulig. Du vil ikke kunne klare å få det til. Men for andre så, ja, kanskje andre kan få det til, men ikke du. Og du ser på andre, og du kanskje sammenligner deg selv med andre, og du prøver å nå opp til å gjøre det som andre gjør, eller du prøver å nå opp til den samme standarden, eller du prøver å sammenligne deg med dem og prøve å gjøre de samme tingene. Og så finner du at du ikke helt klarer å få det til, og så faller du inn i seg selvmedlidenhet. Og loven er faktisk en ting som vil gjøre at du faller kanskje lett inn i selvmedlidenhet. Det henger faktisk litt sammen med loven også. Og, så jeg skal ikke gå inn på akkurat det, men det er mange som ikke ser på dette her. Jeg sa dette siste gang også. Det er mange som ikke ser på dette her som... Jeg kom egentlig ikke så veldig langt på det jeg skulle si. Siste gang jeg hadde med noen historier.
og min personlige erfaringer og min, noen personlige historier faktisk. Men det er mange som ikke ser selvmelitenheten som en fiende. Mange som tenker at ja, det er greit nok, det er greit å føle litt synd på seg selv, vel? Det må være ok å sin synd på seg selv. Det er noe vi alle gjør av og til og så videre, så det er jo helt ok. Og du vet at selvmelitenheten kan faktisk bli en noe som vi er avhengig av, noe som vi blir avhengig av, noe som ikke vil bygge deg opp, noe som ikke vil hjelpe deg i lengden og så videre. Jeg snakker ikke om at du kanskje faller litt inn i det av og til, eller at du bare falt i det en gang, eller sånt noe. Men hvis du faller i det ofte, så er det veldig lett at du søker inn i selvmelidenheten. Og selvmelidenheten, den vil ikke være med på å sette deg fri. Den vil være med på faktisk å binde deg, den vil faktisk binde deg til fortiden din. Den vil binde deg til det som har skjedd i livet ditt før. Og den vil binde deg til de tingene. Og den vil ikke sette deg i frihet. Den vil bare gjøre at du blir mer bitter, du blir mer sint og så videre på det som har skjedd med deg og så videre. Og du grunner på, du tenker på det som har skjedd i livet ditt, tidligere i livet ditt. Og selvmelidenheten, den vil også skille deg på mange områder. Den vil skille deg fra mennesker som ønsker faktisk å elske deg og hjelpe deg og så videre. Det vil skille deg fra de tingene. Det vil bygge opp om frykt, som er egentlig en fiende imot tro. Og den er også en fiende nummer én til kjærligheten, egentlig. Og til å oppdage kjærligheten. Jeg tror jeg nevnte det også sist gang. Men det er en fiende imot å oppdage virkelig kjærlighet. Den sanne kjærligheten. Og også å motta kjærlighet. Du vil ha problemer med å motta kjærlighet fra andre hvis du underholder selvmelidenheten. Og jeg hørte en pastor som underviste på noe av det samme. Jeg har ikke hørt mange personer som har undervist konkret om dette med selvmelidenhet. Kanskje fordi det ikke er et sånn veldig populært tema. Men jeg har hørt en pastor som har undervist, hadde en undervisning på det. Den var egentlig veldig bra, egentlig, den undervisningen jeg hørte av han. Og det er en pastor borte i USA som heter Henry Wright. Og han hadde en sånn definisjon på dette her med selvmelidenhet. Og hans definisjon på selvmelidenhet var at selvmelidenhet er superlimet som vil holde deg fast i fortiden. It's a super glue to your past. Det er en selvmelidende superlimet som vil holde deg fast i fortiden. Og den vil minne deg igjen, som sagt. Det vil lime deg fast til fortiden. Du vil tenke litt på det som har skjedd deg før, og så videre. Og du vil dvele hele tiden på det som har skjedd med deg. Og husk dette her også. Jeg sa dette siste gang også. Husk dette her. Selvmelidenheten. Du kan kanskje ha underholdt selvmelidenheten. Men selvmelidenheten er ikke deg. Den har kanskje blitt... Den har formet din personlighet på mange måter. Men det er ikke deg. Det er ikke din person egentlig. Det er ikke den du er i bunnen og grunnen er skapt til å være. Gud skapte ikke deg til å være selvmelidende. Så du har faktisk med en måte å tenke på. Du har faktisk med åndsmakter også å gjøre. Du har en måte å tenke på. Den vi programmerer, selvmelidenheten, er en makt egentlig. Som vil programmere dine tanker. Så du tenker feil. Tenker feil om hvem du er. Hva som har skjedd med deg og så videre. Selvmelidenheten, den vil alltid prøve å få deg til å tenke at du er en taper. At du ikke er en overvinner, men at du er en taper. Eller at du er et offer. Den vil minne deg om at du er et offer. Du er bare et offer. Du er offer for omstendighetene. Du er offer for andre som har vært slemme mot deg. Du er offer. Du er bare et offer. Og det vil føre til at du hele tiden bare er et offer. Og du trenger deg en ond sirkel som du kommer inn i. Men det er en ond sirkel som du trenger å komme ut av. Og Gud har gitt oss løsningen. Han har løsningen for deg. Han har løsningen til å komme deg ut av denne onde sirkelen som selvmelidenheten er. Og for den vil hele tiden prøve å holde deg fast i fortiden. Den vil ikke at du skal vinne seier. Denne makten som selvmelidenheten er. Som den ond makt egentlig. Den vil ikke at du skal vinne seier. Og at du skal få en lys fremtid. Den forteller deg at du er en taper, at du ikke er en overvinner, at du er et offer, at du ikke er en overvinner.
Den forteller deg at du er og forblir et offer. Og ikke en som allerede har seier, eller kan vinne seier. Men den minner deg om at du vil aldri vinne seier. Du vil aldri vinne over dette her. Husk at jeg har vært selvmedlidende ganske mye i mitt liv. Og så jeg taler ut ifra noe av min egen erfaring, egentlig. Men jeg husker spesielt når jeg var i kjærlighetssorg og så videre, så tenkte jeg alltid at ja, dette skjer alltid meg. Dette skjer alltid meg. Hvorfor skjer dette alltid meg? Og ikke bare det, men jeg hadde en del andre ting også. Jeg husker en jobb som jeg skulle ha, og jeg fikk ikke den jobben. Og det skjedde meg flere ganger. Og jeg tenker, hvorfor skjer alltid dette meg? Jeg er et offer, jeg er en taper. Jeg får ikke dette til, og så videre. Alle andre får det til. Andre finner seg koner, og de har familie og barn, og så videre. Men det skjer aldri meg. Det kommer aldri til å skje meg. Og jeg tenkte mye sånn. Og jeg underholdt selvmedlidenheten. Og jeg så på meg selv som en taper, som et offer. Og når du begynner å se på deg selv som et offer, som en taper, så vil faktisk andre begynne å se på deg sånn også. Og det er en viktig ting å tenke på. Den måten du ser på deg selv på, det vil du reflektere til andre mennesker. Og andre mennesker vil begynne å se på deg på samme måte. Derfor er det viktig at du begynner å se på deg selv som en overvinner. Ikke en taper, ikke som et offer. Men at du er en person som faktisk kan overvinne. Og at du er en som har seier. En som kan vinne seier. Ikke en som er... Du har mange løfter i Bibelen. Det er derfor hvis du er en kristen, så har du egentlig ingen grunn til å være selvmedlidende. Du har absolutt ingen grunn til å være selvmedlidende, faktisk. Fordi han som skapte deg, han som skapte universet, han som skapte alt det vi ser rundt omkring oss, du vet at han sier at han har behag i deg, han elsker deg, han vil aldri slutte å elske deg. Han vil aldri slippe deg, han vil aldri forlate deg, han vil aldri avvise deg. Han vil aldri støte bort, står det i Bibelen, så står det der. Han vil aldri støte bort. Hvis noen kommer til ham, så vil han ikke støte dem bort. Så lenge du kommer til Gud, så vil han aldri støte deg bort. Han vil aldri avvise deg. Han vil aldri slutte å elske deg. Så du har egentlig, ikke selvmedlidenheten noen kraft når du ser faktisk den sannheten. Om at du er elsket av Gud. Og men det er en sannhet som ikke selvmedlidenheten vil at du skal se. Selvmedliden mater seg selv på dette her, at du er en taper. Det er ingen som elsker deg, det er ingen som, ingen som bryr seg om deg, og så videre, som bryr seg om din situasjon. Og selvmedlidenheten vil fortelle deg at du vil aldri lykkes. Andre vil lykkes, men ikke du. Du vil aldri lykkes med det her. Du vil aldri få det til. Du vil aldri skjønne det. Du vil aldri bli helbreda. Alle andre blir helbreda, men ikke du. Du vil ikke bli helbreda. Fordi Gud er ikke så glad i deg som andre, ikke sant? Så selvmedlidenheten vil fortelle deg at Gud ikke er glad i deg. At Gud, han har glemt deg. Han bryr seg ikke om deg. Og så videre. Men det Bibelen forteller oss er at du ikke er hale, men du er hodet. I 5. Mosebok på en annen så står det her, 5. Mosebok 28:13, at Herren skal gjøre deg til hodet og ikke til hale. Du skal være over og ikke ligge under. Det er Guds vilje. Det er Guds hensikt med ditt liv. Fienden vil gjerne ha deg inn i underloven, han vil gjerne ha deg til å tenke negativt, han vil ha deg til å gjøre negative ting, han ønsker at du skal falle inn i negativitet, og gjøre ting som er galt for deg, ting som ikke bygger deg opp, og så videre. Selvmedlidenheten vil gjerne gjøre det. Den vil gjøre at du skal ligge under. Den vil ikke at du skal seier. Så du ser at selvmedlidenheten er en fiende, og det er det jeg ønsker å fortelle deg der i dag, at hvorfor selvmedlidenheten er en fiende, er en såpass stor fiende. Og jeg håper du ser allerede nå at den er en stor fiende. Og men du har autoritet til å stå den imot. Du har det. Du har seier allerede. Jesus har vunnet seier over fiendens makt. Selvmedlidenheten er en fiende, og Jesus har allerede vunnet seier over fiendens makt. Selvmedlidenhet er på en måte et våpen som fienden bruker, som djevelen bruker, imot deg. Og du må se på selvmedlidenheten hva den er. Hvis du ikke ser for selvmedlidenheten for hva den er, så vil du ikke kunne seire over den heller. Han vil gjerne ha deg inn i mørket på dette området. Han vil ikke se at du skal se sannheten om selvmedlidenheten. Han vil tro at det er sunt for deg. Det er kanskje til og med noen som sier det.
at det bra for deg, det synd på deg selv, spis så mye sjokolade du vil, og så videre, og se på nettet, gå på, gjør hva du vil, liksom, det er, gjør det. Men det vil ikke være oppbyggende for deg, det vil ikke hjelpe deg, det vil ikke sette deg i frihet, det vil gjøre til at du blir mer bundet. Det vil ikke sette deg mer i frihet, det vil gjøre deg mer bundet. Og litt flere ting her sånn som selvmedlidenheten vil gjøre, den vil gjøre at du, den vil skylde på alle andre. Og den vil anklage alle andre for at de ikke er glad i dem, eller anklage Gud for at de ikke er glad i dem. Eller ikke at de ikke bryr seg om deg, dem slik som de burde. Og det samme også på Gud, så tenker man det samme overfor Gud. Og som sagt, så selvmedlidenheten vil også skille deg fra de som virkelig ønsker å elske deg og hjelpe deg. Den vil skille deg fra de som faktisk ønsker å elske deg, og som vil faktisk hjelpe deg. Så hvis du har kjærlighetssorg, ikke underhold den selvmedlidenheten, for den vil faktisk kanskje hindre deg til at du finner den personen som faktisk elsker deg, og faktisk som kan bli din kone eller din mann. Selvmedlidenheten kan faktisk hindre deg til det. Den kan hindre deg til å oppbygge. Du vet at Gud, han har velsignet oss allerede. Alt er ferdig, alt er gjort ferdig. Han har velsignet oss med all åndelig velsignelse i himmelen, står det i Efeserbrevet. Så han har velsignet oss allerede. Han har velsignet oss allerede, med alt. Men det vil ikke si at vi opplever det. Det er noe som vi innta også. Du må innta deg i tro. Du må tro at du har fått det. Du må tro at du har det. Samme helbredelse, alt egentlig er ferdig. Men du må tro og stole på at du har det allerede, at du har fått det allerede. At det er for deg allerede. Du må bare stole på det. Og sette din lit til det. Og det er der det egentlig begynner. Det er egentlig der nøkkelen ligger. Du må se det som Jesus allerede gjort. Se den seieren som han har allerede gjort for deg. Som jeg egentlig nevner dette her flere ganger. Men det handler i kristenlivet, det handler ikke om å prøve å bli noe du ikke er. Men det handler om å oppdage hva du er, og hva Jesus har gjort allerede for deg. Det er alt hva det handler om. Hvis du ser de to tingene der sånn, så har egentlig fienden ingenting han kunne sagt. Så har ikke selvmedlidenheten eller noe som noe makt over livet ditt. Men selvmedlidenheten, den vil komme med anklagende tanker, og som igjen ikke er en del av deg. Husk det, det er en fiende. Men den vil ta fra deg. Selvmedlidenheten vil ta fra deg ditt håp, den vil ta fra deg som henne allerede nevnt, din helbredelse, den vil stjele din glede, den vil stjele din fred, den vil stjele din nattesøvn, den vil stjele din helse, den vil gjerne stjele alt ifra deg, egentlig. Selvmedlidenheten vil stjele ifra deg. Den vil ikke sette deg i frihet, den vil stjele, myrde og ødelegge. Fienden kommer for å stjele, myrde og ødelegge. Men Jesus sa at jeg er kommet for at du skal få, for at dere skal få liv og liv i overflod. Gud har kalt deg til det livet. Det er det han har for deg. Det er det velsignelsen han har for deg. Han har velsignelser for deg. Du vet at hvis du ber om en kone, hvis du ber om en mann også, og du er singel, jeg bare tenkte på at ikke be den bønnen hvis du er gift, men be denne bønnen hvis du er singel, at Gud skal finne en fantastisk kone, en fantastisk mann for deg. Han har det for deg. Du vet at Gud, hvis ikke Gud har kalt deg til å leve i sølibat, og på seg leve som singel, så ønsker ikke Gud at du skal leve som singel. Han ønsker å finne en for deg. Jeg ønsker å oppmuntre deg med det. For jeg har sett det skje i mitt eget liv. Jeg har fått bønnesvar, et stort bønnesvar i mitt eget liv. Så, men ikke la selvmedlidenheten stjele fra deg bønnesvaret. Ikke la den selvmedlidenheten stjele fra deg kanskje den mannen, den kona som Gud vi egentlig har for deg. For den kan gjøre det. Så du ser at den er en fiende. Så jeg vet ikke om du har hørt det uttrykket. Jeg husker vi fleipet en kamerat av meg, fleipet med dette her en gang. Jeg husker at vi snakket om det. Jeg hørte faktisk en som snakket om dette her også, en predikant. Og jeg tror jeg gikk på en bibelskole en gang, og han snakket litt om dette her med å ha self-pity party. Og noen ganger skal vi ha det, ikke sant? Vi har self-pity party. Vi har liksom, vi finner sjokolade, og vi finner alle tingene som vi ønsker å på en måte døve smertene med, på en måte. Og vi kan ha selvmedlidenhetsparty.
Og vi kan kanskje, det kan, vi kan kanskje, ikke sant, drikke oss fulle, eller gjøre et eller annet, eller overspise, eller et eller annet sånt noe. Og du vet, når du har en sånn selvmedlidenhetsparty, eller self-pity party, så vil du invitere en del fiender, egentlig, til å ha party sammen med deg. Og selvmedliden er selvfølgelig der, og men frykt, du har flere ting som vil være der. Når du har selvmedlidenhetsparty, du har frykt. Frykten vil være der, anklagelser vil være der, misunnelse, sjalusi vil være innbudt der, og bitterhet vil gjerne være med, og avvisning og frykt for avvisning som vil så absolutt være der. Og det er litt av et party, ikke sant? Og faktisk efeserne sier dette her at ta ikke del i mørkets ufruktbare gjerninger, men avslør dem heller. Og ikke føler jeg fordømt av dette skriftstedet her nå. Jeg bare ønsker å si det. Det leser det og kanskje ser det litt sånn og kan bli fordømt når jeg sier det jeg skal si nå. Men ikke gjør det. Hold deg på denne, på Facebook litt randet til. Eller på videoen litt randet til. Men vis dette her at, men vit dette her at alle disse tingene, ikke sant, frykt, selvmedlidenhet og alle disse tingene, det er ufruktbare ting. Det er ikke noe som vil bringe frukt i livet ditt. Det vil ikke bringe velsignelser, som sagt, inn i livet ditt. Men det vil faktisk føre til negative frukt i livet ditt. Det vil føre til negative ting i livet ditt. Det vil føre til at du ikke opplever velsignelsene som Gud har for deg. Så er det en oppfordring her av Paulus at ikke ta del i disse ufruktbare tingene, eller gjerningene, eller tingene. Men avslør dem. Avslør dem heller. Avslør selvmedlidenheten. Selvmedlidenheten. Det er viktig at du avslører selvmedlidenheten. Og se selvmedlidenheten, som sagt, for hva den er. Og det har jeg prøvd på allerede i dag. Jeg håper jeg har nådd igjennom til deg, og at du ser det allerede, at selvmedlidenheten ikke bærer god frukt. Men avslør den. Vær med på å avsløre selvmedlidenheten. Og jeg har gitt deg noen nøkler i dag. Jeg har fortalt deg noen nøkler. At selvmedlidenheten vil ha deg til å få deg til å se på deg selv som en taper, og du kan begynne å tenke at du bare er en taper. Hvis du har sånne tanker, avslør dem. Avslør dem og si at, hei, dette her er ikke fra Gud. Dette er ikke Guds tanke for meg. Det er ikke Guds vilje for meg. Dette er ikke Guds tanker. Så jeg avslår den tanken og sier at den tanken er ikke fra Gud, og jeg ønsker ikke å tenke på det. Jeg ønsker ikke å, og jeg tar de tankene til fange. Bibelen snakker om dette her, om å ta tanker til fange, mot alt som reiser seg mot kunnskapen om hvem Gud er. Hvis det er feil tanker, hvis det er tanker som ikke som reiser seg mot hvem, kunnskapen om hvem Gud i sannhet er, ta dem til fange. En annen ting også, hvis du begynner å forestille deg litt forskjellige situasjoner, ikke sant? Jeg husker at når man er selvmedlidende, så kan man ofte begynne å se seg selv som et offer. Begynne å tenke på seg selv, hva som kommer til å skje. Du tenker kanskje på den personen som har såret deg, og du ser for deg selv kanskje hvordan du konfronterer denne personen, og kanskje den personen vil slå deg, eller et eller annet sånt. Og du har kanskje noen sånne forestiller, eller imaginations på engelsk. Du forestiller deg sånne negative ting som vil skje, at du blir et enda større offer, på en måte. Kanskje den personen vil gjøre enda mer vondt imot deg, eller du forestiller en verre situasjon, og du imagine, du forestiller deg noe verre, egentlig. Og du forestiller deg hele tiden, du ser på deg selv som en taper, ikke som en vinner. Men ta de tankene til å fange. Og jeg måtte gjort dette her med meg selv noen ganger. Jeg har vært i konflikter, jeg har vært i situasjoner. Det jeg begynte å tenke sånn, jeg begynte å tenke meg selv som en taper. Begynner å tenke meg selv at ja, hvis det kommer til å skje, og kanskje det kommer til å skje, og folk vil være enda mer slemme imot meg, kan de vel kanskje få følge meg mer, eller kanskje de til og med vil gjøre meg noe fysisk, egentlig. Og du begynner å se deg selv som et victim, et offer. I stedet for å begynne å se på seg selv som en som har kontroll, og ro i enhver situasjon. Det står i Bibelen, nå husker vi slik ikke, det er vel 2. Timoteus, er det ikke det, 1:7, der det står at Gud har ikke gitt oss motløshetens eller fryktens ånd.
Han har ikke gitt oss motløsheten, så han har ikke gitt deg selvmelidenheten sånn heller. Men han har, for den, det er noe som ligger i samme gata, men han har gitt deg selvkontroll. Han har gitt deg kjærlighet. Han har gitt deg selvkontroll. Og det er det han har gitt deg. Han har gitt deg selvkontroll, han har gitt deg kjærlighet, og så videre. Og selvkontroll er en del av dette her. Her er det, dette her å se deg selv, når du er i en situasjon der du kanskje har lett for å se på deg selv, og begynne å se på deg selv som et offer. Og så snu på de tankene, snu på de offertankene, og begynne å se på deg selv som en person som har kontroll. Ja, hvis noen spotter deg, hvis noen er sint imot deg, og så videre, imagine, jeg må si, forestill deg selv at du har kontroll over situasjonen. At du har en ro i enhver situasjon. Selv om noen kanskje vil avvise deg, kanskje noen vil rakke ned på deg, noen vil prøve å finne feil med deg, og så videre, og de vil kritisere deg. Og det kan skje, ikke sant? Noen ganger så forestiller vi oss kanskje mer enn det som kommer til å skje også. Ikke sant? Jeg tror kanskje du har vært der. At vi forestiller oss mer enn det som kommer til å skje. Men noen ganger så skjer det også. At folk kritiserer, folk er på en måte slemme imot oss. De vil kanskje avvise oss, de vil forfølge oss. Spesielt hvis du virkelig ønsker å gå Guds vilje, og gå etter Guds vilje, så sier det i Bibelen til dette her, at du må regne med forfølgelse. At noen vil forfølge deg. Og det er lett å, ikke sant, når noen forfølger oss, så kan vi lett skli inn i dette her, med å bli selvmelidende. Men i stedet for å forestille deg en veldig negativ situasjon, forestille deg hvis noen er slemme mot deg, hvis noen rakker ned på deg, finner feil med deg, kritiserer deg, og så videre, så se på deg selv som en som har ro i situasjonen. En som ikke prøver å forsvare seg selv, og så videre. Og jeg har vært i den fella mange ganger, at jeg prøvde å forsvare meg selv. Jeg sier ikke at jeg er perfekt eller ennå i dette her, men det er veldig lett å forsvare seg selv i enhver situasjon. Og man kanskje planlegger og tenker hvordan jeg skal forsvare meg. Men Bibelen snakker om dette her, at ikke vær redd for det. Bare vit at jeg vil gi dere ord i samme stund. Hvis dere står foran på en måte herskere på en måte, og dommere eller et eller annet sånt nå, hvis noen skal dømme dere, og så videre, så sier Paulus dette her, at ikke vær redd for det. Gud skal gi deg det du skal si i den situasjonen, i enhver situasjon. Og ikke planlegg det hvordan du skal forsvare deg. Ikke prøve å forsvare deg selv hele tiden heller. For det er faktisk, da viser du egentlig at du ikke har ro i situasjonen. At du ikke har helt selvkontroll. Men du har det. Det er sannheten om deg. Du har selvkontroll. Selvkontrollen bor på innsiden av deg. Han heter Jesus også. Han bor sammen med deg. Han har blitt ett med deg. Du er en del av ham. Du har blitt en del av hans identitet. Det er en del av deg. Og han vil ikke forsvikte deg. Han vil ikke forlate deg.